Hei, jeg heter Ken Levi Eikeland, 16 år gammel, kommer fra Lardal og driver med sykkel. Grunnen til at jeg startet med sykkel, jeg så kameratene mine sykle rundt i gata. Så var det en som spurte om jeg ville være med å sykle i terrenget i Sarstad, i Børja, terren Norges Cup-løypa. Så ble jeg med på noen treningsøkter og fant ut at dette var noe for meg. Så da sluttet jeg på fotball. Så begynte jeg med sykkel for 2 år siden. Og så i starten av fjorårssesong så begynte jeg å sykle landeveisritt. Og da følte jeg at det var det beste for meg, for da følte jeg at der kom jeg høyt oppe. Og da mente jeg, de at jeg burde satse mer, og da slutta jeg med fotball for godt, og så satsa alt på sykkel. Et fullt fokus på landeveissykkel har gitt gutten fra Lardal resultater. Nylig ble han nummer 2 sammenlagt i Grenland Grand Prix, hvor landets beste rytter i hans årsklasse var på startstreken. Slike resultater kommer ikke av seg selv. Jeg trener cirka mellom 15 og 20 timer i uka, men nå som høsten har kommet så ligger jeg på 12. Så mesteparten av tiden min går til sykkel som regel. Så må jeg tenke litt på skolen også, men skolen må vike for sykkel, for å si det sånn. Foreløpig har sykkeltalentet funnet sin farse som spurter, så vi har kanskje den kommende arvtakeren til Thor Hushovd syklende rundt på landeveien i Vestfold. En ting er i alle fall sikkert, han liker fart og spenning. Det er jo mye høy fart da. Det er farta som gjør det spennende, synes jeg i hvert fall. Og du er sosialt. Veldig sosialt sport å drive med. For det, når du sykler, så er du snakker med de vennene du har der. Og det er et sosialt miljø. Ken Levi har hatt en veldig fin framgang denne sesongen. Noe han mener treneren Fred Arne Enger skal ha mye av æren for. 2010-sesongen er nå nesten slutt, men han ser allerede frem mot sitt første år som juniorrytter. Han håper fremgangen vil fortsette, og at han vil få fine resultater også i 2011-sesongen. Nei, det er vel topplasseringer. Prøve på å være med blant de beste hele tiden. Og følge på det seriøse som går under rittet. Og trene litt mer spesifikt på tempo, så jeg får bedre trening og mer bonussekunder og sånn. Langsiktig så har han, som de fleste unge syklister, ønske om å komme seg inn på et av de største lagene i verden. Ja, det som har vært veldig morsomt er å komme på et pro-tour-lag, men det er jo langt igjen, for å si det sånn. Men det er jo det jeg har lyst til, å stå på startlista i et svært ritt. Ken Levi har lyst til å satse alt på å bli en sykkelrytter av aller øverste rang. Og kanskje en dag vil Lardalsgutten få oppfylt alle sine drømmer. Min drømmekarriere er å komme helt frem til Tour de France. Å stå på toppen i Tour de France, det har vært veldig morsomt. Vi ønsker Ken Levi lykke til med sykkelkarrieren.